Hei, sånn sammen. Hjertelig velkommen til en helt ny oversiktsvideo her med meg i dag. Jeg tenkte at jeg skulle vise dere i første omgang hva som kom i CAS, altså da Create a Sim. Så hvis vi da starter med stiler for damer, så har vi da fått en ny sånn stil her. Da har vi mange forskjellige farger. Den her synes jeg var utrolig søt. Den var litt sånn annerledes. Det jo da regntøy, det vi ser på her nå. Og så den her litt morsomt, synes jeg da. Går vi videre til topper, så har vi også fått veldig mye nytt her. Da har vi for eksempel den her. I utrolig mange forskjellige farger, ensfarger, mønstre. Jeg synes det bare helt topp at det gjør det sånn der. Den her utrolig søt, den også i mange forskjellige farger. Så har vi en jakkelignende, og se så mye forskjellige farger der her. Mønstre og alt. Jakka her utrolig classy, synes jeg. Den kan passe til både ung og til litt eldre, og ja, egentlig alle aldre, synes jeg. Den var veldig tidløs, egentlig. Og samme det da med den jakka her. Jakka her minner meg egentlig litt om bekledningen til Mortimer Gott. Den her, jeg likte fargen veldig godt. Den var helt fantastisk, og så synes jeg det var litt morsom fargekombinasjon de har valgt der. Og så kom den toppen her, den også veldig søt. Hvis du da ser på de frynselinene som nederst, jeg synes det var en litt morsom detalj. Masse forskjellige farger og mønstre, som vanlig. Det kom også noen nye underdeler i den pakka her, da startet vi da først med den buksa vi har på her nå. Den synes jeg egentlig var utrolig kul, og masse forskjellige fargekombinasjoner og ensfarga, tofarga. Jeg ikke helt sikker på hva jeg synes om den buksa her, skal jeg være ærlig. Den var litt sånn hals her i mine øyne. Men det sikkert noen som synes den her kul også. Skjørtet her synes jeg var utrolig stilig. Det kan du da ha i dongeri, eller så kan du ha i litt mer farger. Og så har du også en litt kortere variant fra siden av her. Men der har du litt sånn små striper som du da ser på skjørtet her nå. Det kom også en ny short, og den synes jeg egentlig var ganske fin. Og det gjorde seg da med den detaljen, med det skjerfe som jeg brukte som belte. Den røde her likte jeg egentlig utrolig godt. Men det er veldig mange forskjellige søte, fine farger på den shortsen. Det kom også en short som litt mer kortere og litt mer high-waist enn den andre. Litt mindre farge på den, men det også noen fine farger der også. På helkroppsantrekk så kom det veldig mye forskjellig. Så hvis vi da starter da med den kjolen her. Det jeg synes litt synd med den, at det kun den fargen her. Det synes jeg litt synd, men sånn det bare. Og så det da en sånn birøkturdrakt, det synes jeg litt morsomt at de har tatt med. Det jo en av de nye tingene du kan gjøre i de fire årstider. Den her synes jeg var utrolig søt. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg synes om den fargen her, men det fordi jeg ikke så veldig glad i leopardmønster, og den minner meg litt om leopardmønster, selv om det ikke det. Så jeg tror nok ikke at jeg kommer til å bruke den så mye, men jeg likte den veldig godt, og den kommer jo også i flere mønstre. Pluss at den da kommer da i ensfarge også, så det valgmuligheter, selv om du sånn som meg, som ikke liker leopard, og som synes da at den første der minner litt om leopard. Dette jo den badedrakta jeg nevnte i trailerne at jeg likte utrolig godt, og jeg synes den fantastisk fin. Det noen litt sånn spennende fargekombinasjoner her, men altså, det veldig fint at de legger til litt sånn variasjon i spillet. Den kjolen her synes jeg utrolig fin. Jeg litt usikker på når jeg skal få brukt den, men du kan for eksempel bruke den hvis du skal ut på rulleskøyter. Og så det da den sånn nissedrakt her da. Jeg litt usikker på hvorfor den utrolig kort. Jeg likte egentlig ikke helt det, men hver sin smak. Noen vil sikkert ha en kort nissekjole. Så det da en sånn kjole som du da kan for eksempel bruke på nyttårsfeiring. Den utrolig fin, kommer i veldig mange forskjellige farger. Så det noe for enhver smak her. Så det en jakke, den bare elsker jeg. Jeg synes den var så utrolig fin, jeg har lyst til å ha den i det virkelige liv. Den også kommer i utrolig mange forskjellige farger her. Her den regnjakka som vises da under stiler, bare at her har du da ikke med da de støvlene som da med på stilene. Og samme gjelder da med den her. Utrolig mye forskjellige farger på det som kommer her.
og noe for enhver smak, og jeg synes det er veldig fint at de gjør det sånn. Så har vi en sånn utedress av noe slag, den er egentlig veldig kul den også. Masse forskjellige farger, noe for enhver smak her altså. Den her var litt morsom at de har tatt med. Den, jeg kommer nok ikke til å bruke den så mye, men det er morsomt at de legger til sånne ting her også. Kjolen her, veldig, veldig søt. Den er nok perfekt til jul i for eksempel la den fargen her. Utrolig fin. Den her også er kjempefin. Den her også vil jo da være perfekt til da, for eksempel julehøytiden. Kjolen her likte jeg også veldig godt. Den ser sånn, den ser så komfortabel ut på en måte. Det er litt vanskelig å forklare det, men jeg har bare lyst til å ha på meg og bare snøgle meg opp i sofaen og bare kose meg. Den her, I love it. Jeg skulle bare ønske at de hadde den i rød også. Da hadde jeg vært i 7-Eleven med den her. Så jeg håper at jeg finner en recaller med den. Den her også er veldig fin. Der har vi jo i rød, så jeg er litt skuffet for at de da ikke har lagt til i den andre kjolen der. Men sånn er livet, og det kommer nok sikkert noen sånne recolors etter hvert. Nok et kostyme her som man da kan ha på seg. Denne her har jeg gledet meg veldig til å se litt nærmere på, og den kommer i utrolig mye forskjellige farger. Så jeg har egentlig vært veldig spent på den her. Mye forskjellige farger, mye forskjellige mønstre. Den er så utrolig fin, den her. Nok et kostyme som man kan ha på seg. Hvis man for eksempel skal ha en julehøytid, så kan man da kle seg ut da som julenissen. Eller det, hva den heter i de fire årstider, kong vinter eller noe sånt nå. Jeg er litt usikker. Veldig morsomt at de også har lagt til en hvor du da har hetta over. Det synes jeg var en veldig, egentlig litt morsom detalj som du har lagt til her. Igjen, masse forskjellige farger på begge to. Det kom også litt nytt innenfor tilbehør. Det var ikke så veldig mye, men det er noen armbånd og noen handsker og en strømpebukse. Så her kan du egentlig finne noe for da enhver høytid egentlig. Det kom også noen nye sko. Det er ikke noe særlig som passer til de her sommerkjolene, men det er noe for i hvert fall da vinter og for høstperioden. Så det synes jeg er egentlig veldig fint at de har lagt til. Og for eksempel de her kan man jo bruke, men de er jo noe sånn særlig sommerlige. Det har vi egentlig masse av i spillet fra før, så det er ikke noen undergang. De støvlene her synes jeg var utrolig søte. Det er en sånn liten blomst på siden, og igjen masse forskjellige farger, masse forskjellige mønstre. Så det er egentlig veldig fint at de legger til sånn. Så har du også noen som er mer ensfarget ved siden av her. På tilbehør så kom det veldig mye nytt. Vi fikk for eksempel sånne øredobber. De synes jeg egentlig var utrolig søte. Og det kommer også i masse forskjellige farger her. Vi fikk også noen litt sånne tøffe i sånne løvblader. De synes jeg egentlig var veldig morsomme her. Noen hjerter og snømenn. Sånne øredobber har jeg faktisk. Og de blinker. Det kom også noen nye solbriller her. De her synes jeg var utrolig kule. Masse forskjellige farger. Og masse forskjellige mønstre. Så kom det også noen sånne her, de synes jeg egentlig minner meg litt om sånne skibriller. Så jeg håper at det kommer litt mer sånne muligheter, sånn at man for eksempel kan stå på ski etter hvert. Eller så har du jo de her, de også er jo kjempestilige. Til sist så kom det to nye smykker til halsen. Masse forskjellige mønstre som man da kan velge mellom her. For eksempel den blå her er jo veldig fin. Under hatter så er det veldig mye forskjellig som man kan velge mellom. Her er det kommet utrolig mye nytt. Det kom 6 nye hårfrisyrer for damer. Da har vi da den vi har på her nå. Den synes jeg var utrolig fin. Jeg likte den veldig godt. Det er nok en ny favoritt hos meg. Her så kom det da den her. Den minner meg litt om det håret som kom i katter og hunder. Jeg kan se om jeg finner den med en gang her, så skal jeg vise dere hvilken jeg tenkte på. Den her, jeg synes den var veldig lignende, men samtidig så var den ikke sånn veldig lignende likevel. Og så kom den her, det er litt fint at de har tatt med en sånn variant også. Den her også var utrolig fin.
Så kom den her. Den var egentlig veldig søt, men jeg vet ikke helt hva jeg syntes om den. Jeg syntes det ble litt sånn, hvis du ser helt foran her, så syntes jeg de vikene ble sens litt merkelig ut. Jeg syntes de går litt for høyt opp her til at det ser noe særlig naturlig ut, og så er det veldig hakket. Så jeg vet ikke helt hva jeg syntes om akkurat den her, men den var fin for all del. Og til sist så kom den her, den er jo den samme som den der, bare at den her har striper i seg. Så kom vi da til menn her, og her også kom det jo veldig mye forskjellig. For eksempel den dressen her er jo veldig fin. Og den også kommer i masse forskjellige farger. Den her likte jeg veldig godt. Og den også kommer i mange forskjellige farger her. Både i lyse farger og i mørke farger. Den her også likte jeg veldig godt, men problemet med den er at det er kun én farge. Det er kun rosa som kom. Men du kan for eksempel da matche med da for eksempel den kjolen som jeg viste i stad, og da med den her hvis du for eksempel da seminaren skal på en date. Så kom det da en ny jakke, masse forskjellige farger, veldig mange fine farger. Mye valgmuligheter her altså. Det kom også en birøkt drakt til menn også. Og ja, gudene vet hva det her er, men det er nok sikkert tenkt til sånn rulleskøyter hvis vi da ser på de andre her. Så hvis for eksempel da Simon og mine skal da prøve å bli flinke inn på rulleskøyter, og for eksempel da drive med konkurranse, så kan du da ha på seg det her. Og det er mulig det kanskje ser litt annerledes ut på andre simmer, men på min sim så ble det bare sett helt merkelig ut. Det kom også en todelt utedress til menn også. Masse forskjellige farger, masse forskjellige mønstre. Det er veldig fint da for å få litt variasjon og noe for enhver smak. Og så kommer det også da den nissedrakta her til simmene, pluss da den kom vinterdrakta og den hare kostymen her. Under topper så har jeg faktisk ikke fått sett på alt ennå, så jeg er egentlig litt spent på den. Jakka her synes jeg er veldig fin. Den også kommer i masse forskjellige farger og kombinasjoner. Dette likte jeg utrolig godt. Så har du en litt sånn dyp topp i mange forskjellige farger her, hvis simmen din for eksempel vil ha på seg det. Så har du en kjorte som er åpen. Igjen masse forskjellige farger, både ensfarga og mønstra og noe for enhver smak. Den her tror jeg kommer til å bruke mye til trening til simmene mine. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg synes om den her, men den kan være kul på enkelte simmer. Så har det kommet en jakke til simmene her. Masse forskjellige farger og i ulike mønstre. Pluss da en litt enklere jakke. Det er ikke like mange valgmuligheter på farger der, men det er noe for enhver smak her. Så kom det en litt mer sånn skinnjakke, en sånn sauskinn. Den også syntes jeg var utrolig stilig. Masse forskjellige farger på den også. Og til sist så kom det da en sånn topp her med sånn hette på. Det er vel ikke så veldig mye hette i spillet når jeg tenker meg om. Under bukser så kommer det ikke så veldig mye til menn, men det kommer i hvert fall litt litt. Så vi kan jo da starte med den her, den kommer jo også til dama. Pluss da den her kommer også til dama. Det kommer også en ny shorts, som den her. Den er egentlig veldig stilig den her. Pluss den shortsen her, den kan man bruke litt mer til sånn bading hvis man ønsker det. Masse forskjellige farger, både ensfarga og mønstra. Så kom den buksa her, helt enkel bukse med belte i midja. Og til sist så kom den her. Den er stort sett da mønstra, men det er også noen ensfarga variasjoner til en viss grad, for det er litt grått i de, men hvis vi da for eksempel ser på for eksempel sånn mønstra sånn som her da, så ser man jo da forskjell på de. Det kom noen nye tilbehør til menn. Det kom da noen handsker og et armbånd. Og så kom det da fire par med sko til menn her. Ser vi under stiler, så kom det da bare en stil også til menn. Det er jo den samme som da til dame her. Det kom tre nye hårfrisyrer til menn. Da har vi da først den vi har her nå. Den er egentlig litt tøff den her, men jeg tror nok ikke at den passer til enhver sim dessverre.
Og så er det da den samme som kom til dama. Som vi da ser her, så ser vi ikke de vikene like godt når Simon er blond, men du ser det fremdeles enda. Og så er det da den her som også kom til dame. Til menn så kom det også noe skjegg, som man da for eksempel hvis man vil være kong Vinter. Til menn også så kom det mange nye hatter som man da kan bruke i spillverden. Det kom også to nye solbriller bare til menn, og jeg vet ikke helt om jeg kommer til å bruke de her noe særlig. Ja, de er kule, men jeg kommer nok ikke til å bruke de så veldig mye. Til barn så kom den her stilen, og jeg synes den her var så utrolig morsom. Den kommer da i masse forskjellige farger som Simmene kan bruke. På årdeler så kom det mest jakker til barn. Vi har da for eksempel den her. Jeg digger den så utrolig mye. Den synes jeg var utrolig søt. Så kom det da en litt mer sånn, hvis du har lyst til å dra på for eksempel ferie til Granny Falls, så er den her helt perfekt å bruke. En ny sånn utjakke i masse forskjellige farger og mønstre. Den her også synes jeg var veldig fin, en litt sånn boblejakketype. Så kom det da en sånn hen, som også har hette bak. Utrolig fint at de tar med sånn. Og i masse forskjellige farger og mønstre. Og til sist så kom da den jakka her, igjen da i masse forskjellige farger og mønstre. Og den er litt mer sånn klassisk. Det kom ingen nye underdeler til barn. Men dermed så kom det masse nytt i hele kroppsantrekk. Så hvis vi da starter da med den her, den er en av mine favoritter så langt i spillet nå. Jeg liker den veldig godt. Jeg synes den var veldig fin. Denne her også er en sånn kjole du bare har lyst til å ha på deg, og bare kaste deg opp i sofaen med teppe og nippe på kakao. Jeg er litt usikker på når jeg skal bruke den her, men den er sikkert fin hvis du skal ha en kostymefest. Den her er veldig fin. Masse forskjellige mønstre og farger. Så synes jeg det er veldig fint at de har tatt med en sånn utedress, sånn som det her. Her er jo da den jakka jeg viste da. Jeg synes den var veldig morsom. En veldig søt kjole. Jeg synes den detaljen rundt her var veldig fin. Og der kommer det da masse forskjellige farger som vi da ser nedover her. Så kom det da en jakke med hette på. Utrolig bra. Jeg synes det er litt stilig at de kommer med sånne ting. Den kjolen her er perfekt til for eksempel da nyttårsfeiring. Ellers så kan du da bytte den i forskjellige farger, slik at den da passer til andre ting også. Her er det en jakke med skjerf rundt halsen. Veldig morsom detalj som de har lagt til på jakka. Og så har de også lagt til litt sånn prikker på armene på den. Litt forskjellige mønstre. Og litt forskjellige motiver på den. Så er det også en litt sånn regnjakketype som den her. Og til sist så er det da en sånn badedrakt som Simmene kan bruke. Under tilbehør så kom det da bare en ny hanske som den her. Og så kom det tre par nye sko til barn. Under hår så kom det bare to nye ting. Da er det den her som jeg synes var utrolig søt med da den sløyfa bak her. Det var så fantastiske detaljer som de har lagt til. Og så er det den her også, den også likte jeg veldig godt. Under hatter så kom det da tre nye der. Det kom en ny stil til gutter, og det er kun da denne stilen her, under kaldt vær. Under topper så kom det da noen nye her, for eksempel da den jakka her. Den kommer også til jente, tror jeg. Jeg er litt usikker, jeg husker ikke helt i farta. Her så er det da den her, hvis jeg vil ha en litt mer klassisk type. Og så er det da den her, som da er sånn hette på bak. Den her synes jeg var utrolig søt og morsom. Og du kan få den i så utrolig mye forskjellige stiler. Og den her likte jeg veldig, veldig godt. Og til sist er det da den jakka her. Under helkropp så kom det da fire nye ting. Da er det da den dressen her, som kom også til jente. Den jakka her, den kom også til jente, tror jeg. Pluss den jakka her. Og den jakka her. Og samme som på jente så kom det også bare en hanske på tilbehør. Og så kom det også to par nye sko.
Under hår til gutter så kom det da to nye frisyrer. Da er det da den vi har her. Den likte jeg veldig, veldig godt. Pluss da den her, hvis man da vil ha litt mer sånn krusete hår. Og så kom det to nye hatter til barn. Til småbarn så kom det også noen nye ting. Da har vi da for eksempel det håret her. Veldig bolleklippet, men den var veldig søt allikevel. Under hatter så kom det også noen nye ting her. For eksempel så synes jeg den her var utrolig stilig. Så kom den vesten som vi har på her nå. Masse forskjellige farger som man da kan velge der. Under klær til småbarn så kom det da veldig mye forskjellig. Da har vi da for eksempel da den drakta her. Og så har vi da en sånn utejakke som det her. Og så har vi den her. Den fargen her likte jeg veldig godt. Men jeg er veldig glad i sånne mørke, dype farger. Den her, utrolig søt. Den likte jeg veldig godt. Den er veldig morsom og søt. Ellers så kan du få babyen din til å bli et juletre hvis du vil det. Ellers så har du da en sånn heldrakt badedrakt til baby. Så har du den her til jenter, og den her til jenter. Den jakka her var veldig søt, og også da med hette. Så har du da en ny kjole til jenter. Da er masse forskjellige farger og mønstre, så det er veldig mye du kan velge mellom her. Og sist så er det da den her, som du kan ha da i forskjellige farger og mønstre på. Og så kom det da en ny hanske da til barn. Pluss noen nye sko til småbarna. For eksempel de støvlene her er jo kjempesøte. Og så er det da de småskoene her som småbarna kan ha på seg, pluss de her. Men da vil jeg egentlig bare få takke meg for at du har sett på nok en oversiktsvideo her med meg i dag. Legg gjerne igjen hva du syns var fint. Har du noen nye favoritter? Er det noe du syns var litt rart som kom her? Legg gjerne igjen noen kommentarer. Jeg gleder meg til å høre fra deg, og så høres vi snart igjen. Ha det bra!